mat, vatten og luft. Det trenger vi for å leve. Jeg er født av en bonde. Jeg bor på en gård med jord som gjør mat til klassekameratene mine, lærerne mine, kongen og mange flere. Dette var for 20 år siden, men det er like viktig i dag. Folk trenger noe mat, og bonden vet hva som er best. Jeg mener dette fordi Norge må kunne sikre befolkningen sin trygg og god norsk mat i dag og i fremtiden. Jeg synes det er kjekkest å holde på med dyra, molke, være med å jage og se om dyr. Det synes jeg er kjekkest, for da får jeg være med og sitte i en forskjell, og jeg får være i lag med dyra. Jeg liker egentlig alt på gården som er med å bruke kroppen fysisk, for det er gode treninger, og så er det gildt å holde på med. Velkommen til Slettabø. Her driver vi med melk og sau, og vi fôrer også opp studer. Vi er en generasjonsgard, eller familiebruk. Vi har vært tre generasjoner som har bidratt i arbeidet her i flere år. Nå er de eldste, de har flyttet til bygdesentrum i en lettstilte leilighet, men vi er to generasjoner igjen, jeg og Brikt og fire unger. Vi har en gard som vi driver på 1000 mål. 220 mål av dem er dyrka, og 380 mål av dem er innmarksbeide, eller kulturbeide, som vi sier i Rogaland. Det er jord som kun dyr og klarer høste. Vi kan ikke ut på noen maskiner for å få opp det graset. Vi har drevet denne gården i 20 år, og vi synes det er veldig kjekt at ungene synes det er greit å være med og bidra. Det er vanvittig mye arbeid, så det er veldig godt å være mange hender, og at dette er noe vi kan gjøre i lag. Dette er en styrke for Norge, at vi har en politikk som legger opp til familiebruk og generasjoner fyller slekters gang. Mine foreldre tok gården her i 1965, og fortsette den driften som var på gården da med melk og sau, og de hadde litt gris og de hadde litt høne også. Da, senere, hadde det vært en litt mer spesialisert, så at vi i dag driver med melk og sau. Men når de overtok i 1965, så var det rundt 60 mål med dyrka jord på gården, og de hadde 12-14 kyrne, og tippa de hadde en 60-70 sauer, litt gris og litt høne. Rentenivået var veldig høyt, så sånn det var litt begrenset hvor mye de kunne gjøre med det samme. Men de prøvde å utvide driften og dyrke etter hvert så det var forhold til det. Gården ble drevet som et familiebruk. Mor og far var hjemme, begge to. Farmor og farfar var med i driften. Vi ungene som vokste opp her på gården måtte også være med og bidra etter hvert. Her på gården så har vi vært medlemmer i Norges Bondelag, egentlig helst alltid. Ungene de blir medlemmer når de er 16 år, når de avløser og sjokker. Og kårfolk er også fortsatt medlemmer. Selv så har jeg brukt en del tid som tillitsvalgt, og det har jeg gjort helt bevisst, for det at jeg ønsker at den dagen som jeg skal gi fråke gården videre, så skal det være til noen vilkår som det går an å gjøre det med god samvittighet. Så Norges Bondelag er et veldig viktig verktøy for dere, for å komme og følge med i fremtiden og påvirke det vi kan. Vi er egentlig bekymret for miljøet rundt dere, hvor mange av melkekollegaene vi får videre med dere i løsdriftskravet og den beden der. Men selv om fremtiden er uviss, så er det veldig kjekt å være bonde. Og Norges Bondelag vil fortsatt være en unik møteplass for dere som driver med landbruk, og det vil fortsatt samle dere og være et verktøy som vil ha kraft, håper jeg. Så Norges Bondelag vil vi alltid trenge.